Mamma fortalte det at hun var ute og gikk med meg, og så møtte hun Wittgenstein. Og så stoppet han, og så la han hånden på hodet mitt, og så sa han da at hun så tykk og god, men litt blek. Og så nikket han visst og gikk videre. Det var alt han sa. Han var vel ikke noen mann av store ord. Han var liksom en liten løgenskrue som bosatte seg oppe I fjellveggene. Han skulle tenke, da, vet du. Skrive og tenke. I do believe that it was the right thing for me to come here. Thank God. I can't imagine that I could have worked anywhere as I do here. It's the quiet, and perhaps the wonderful scenery. I mean, it's quiet seriousness. Far fortalte at han var med faren sin, altså bestefar, og da rodde de herifra og opp til Østerrike, som vi sier, med mat til en kveld lørdag. Og det hadde de hentet ned på en forretning her, der hadde han tillit så han kunne skrive seg, som vi sier, ikke sant? Han nærmet seg der oppe, så så de at den tønna han hadde, som gikk på en streng ned, og da så de at tønna kom ned. Så han var liksom klar til å ta imot maten. Men det som far var mest imponert over der som guttunge, det var det at de fikk noen penger oppi der, noen 5-øring og 2-øring oppi den tønna. Det var liksom spennende hvor mange det var, ikke sant? Men jeg så aldri Wittgenstein da de holdt på med det der. It is like a closed world, with mountains on 3 sides, more confined than the center of the village. The landscape is not directly spectacular, rather quiet and calming. Since I hardly meet a single soul in this place, there is little progress in my Norwegian skills. In fact, I have yet to learn a single curse word. Ja, da var jeg kanskje 5-6 år gjerne. Da kom han gående fra Skjolden, og opp den bakken opp til der sånn Arne Bolstad, han var en kompis av han. Bodde, og da husker jeg at jeg og far min stod ute I tunet, og så han gikk opp den bakken. Ja, jeg tykte at det var på en måte skummelt med han. Det var jo alvor. Det som han drev med. Mora mi sa det at hvis du møter Wittgenstein, og du alene, da må du springe av gårde, for da tar han og putter han deg opp I ryggsekken sin, og drar av gårde med deg. Men I hvert fall så skulle jeg opp I Bolstad, og hvem andre møter jeg der enn Wittgenstein. Og med en gang så gjør jeg helomvending, springer av gårde, det jeg hadde lært, og ned til mamma og sier at Wittgenstein og han har ryggsekk på seg. Men det var det altså, så da var jeg berget. Den ble ikke med I den ryggsekken. My day passes between logic, whistling, going for walks and being depressed. I wish to God that I were more intelligent and everything would finally become clear to me, or else that I needn't live much longer. Han hade vägar åt till Österrike. Där skulle de stöpa ner järnstolpar då, och sätta gäring på. Och då var far min med. Och så vet du, måtte han och hålla dig, vet du, för de var så förfärligt I hållningen och någon slog. Och då hade de bett han om att få I fylla eller en klot eller något sånt, så de kunde hålla med. Och då kom han med träckande med ett laken. Och dessa karlarna, de var nog band att vara sparsamma där. Så de tyckte man var dömt att riva sönder lakenet, kan du känna. Och så sa han att, var det gott nog? Ja.
Vi kan vel si det slik at en mann av hans format skilte seg ut ifra vanlige bygdefolk. Det var ikke noe tvil om. Svarte frakk og svarte hatt. Så hadde han en spassestokk som ned med og huden høyt opp og så ned. Når han var ute og gikk Wittgenstein, så hadde han med seg bøker. Plutselig så gikk han liksom under veien i stien, og så la han seg i gresset i dress og la seg i bok. Da lå han der, og det var ikke noe rart de så på han som en tulling. The solitude here does me strangely good. I don't think I miss life among people. Zacharias Kvam, han skulle opp og gjøre en jobb baka for Østerrike der som Wittgenstein helt til. Men så gikk han nok på stien til Wittgenstein da, opp gjennom der. Og da var jo Wittgenstein i huset. Og i det han, Zacharias passerer da, så springer Wittgenstein ut og er rasende og sier det at nå går det 14 dager før jeg kommer inn på den tanken som jeg hadde når du forstyrret meg. And now I really can't work. The source has dried up for me. I can't find it again. Hvis det har sånn der sagt normalt, hun har aldri kunnet bodd oppi der. Nei, Gud, jeg står på... Jeg vet ikke. Nei, det var ikke så langt fra veggen og ut til vattnet på huset. Så jeg kjekk ut for at herregud, i verdens rike kan du bo her? Jeg så han satt der oppe. Han var en enstøing, men han påstår jo det at han arbeidet veldig godt i Skjolden, oppe på den hytta. At han fikk ro der da. Så han hadde kanskje litt uro i seg. Thank God for making me feel a little calmer and better today. The sun is getting very close to my house now, and I feel happier. Today it was easier to work, thank God. There again seemed to be some meaning in the work. Det er tydelig at han treffs bort i Neshaugen, da ser han bygde hytter bort, og han gjorde ferdig i hvert fall ett verk, og kanskje flere der borte. Life here is on the one hand horrible for me. On the other hand, it has something beautiful and also friendly about it. In a sense, I love my cabin, my food. I have a certain kindness for the people here, who are always nice and friendly to me. There is a pleasant relationship between me and them. I think it would be a bit sad for them if I left.